Vi er i Hebrevet 5. Vi leste fra vers 13.: For hver den som bare får melk, er ukyndig i rettferdighetens ord. Så det er, av, det er ekstremt viktig å forstå at vi er rettferdige. Rettferdige er vi når vi forstår. Jeg kan stå foran Gud som om synd aldri har eksistert. Jeg kan stå foran Gud uten følelse av skam eller skyld. Og da tenker mange kanskje at ja, men det er jo reine himmelen. Yes. Velkommen i klubben. Himmelen på jord. Det handler om å forstå at Kristus allerede har frelst oss. Vi har fått det evige livet her og nå. Han bor ved troen i våre hjerter. Evig glede. Evig miskunnhet. Har innhentet dem, leste vi i Saya 35. Så du vet Forskudd på himmelen, det kan vi kjenne her inne. Det er derfor man sier at vi har en fred som ikke verden kan gi. Den freden som Gud gir, den blir hos oss. Det eneste som kan forstyrre denne freden, det er når vi mister fokuset på rettferdigheten, på Jesu rettferdighet, og så drar vi inn vår egen rettferdighet. Når vi drar inn vår egen rettferdighet, våre egne følelser, våre egne ups and downs, så faller vi ned fra nåden. Vi faller ned på lovtavlene, og Kristus blir uten effekt for oss. Han må slutte å gjøre det han elsker å gjøre. Det er å helliggjøre deg. Det er å gi deg styrke. Det er å gi deg kraft. Det er å gi deg alt det du trenger av visdom, velsignelse, oppdrift i hverdagen. Han elsker å hjelpe oss. Gud er vår far. Han nekter oss ingenting. Derfor sier Paulus i Rom brev åtte sier at Hvem skal skille oss fra Kristi kjærlighet? Og Så nevner han trengsel, forfølgelse, nakenhet, fare eller sverd. Og hun kan legge til diverse bekymringer og, og det som er din hverdag. Hvem skal skille oss fra Kristi kjærlighet? Ingenting kan skille oss fra Kristi kjærlighet. Og Kristi kjærlighet det handler om å forstå at vi er sønner og døtre. Bibelen sier at vi har fått Hans Sønn sånn inn i våre hjerter. Og Det er selve pantet på vår arv. Det er selve beviset, stempelet Det håndfaste beviset på at vi allerede har arva. Vi har arva og kan leve i de fantastiske nyhetene hver eneste dag. Vi kan leve ved hans liv. Det betyr ikke at vi ikke har forfølgelse i verden. Det betyr ikke at vi... Kan bli syke. Det betyr ikke at vi kan være mismodige, deprimerte. Da snakker vi igjennom det menneskelige følelsene. Da snakker vi om det å være menneske i en vond hverdag. Det å være menneske Prøv det, den som vil. Det er ikke bare enkelt. Men Jesus, han ble menneske. Han kjente litt på disse samme tingene som vi alle sammen kjenner, med unntak med sykdom. Han fikk smake på det når han nærma seg korset, for da begynte sykdommene å ramme Jesus. Men Jesus demonstrerte også litt hvordan det kunne se ut å være en nytestamentlig kristen. Når han gikk rundt, helbreda de syke. Han ble trøtt og sliten samtidig. Han ble sulten. Han trengte både mat og drikke. Han trengte å sove. Og han var helt avhengig av Den hellige ånd. Han sier, jeg kan ikke gjøre noe. Uten at Faderen viser meg. Jeg kan ikke gjøre noe uten Den Hellige Ånds kraft. Vi som troner i dag, vi er dønn avhengig av at Jesus har først kommet inn. Men vi er dønn avhengig av at Han viser oss. Vi er avhengig av Den Hellige Ånds kraft. Når jeg legger hendene på en syk, så må jeg vite hvem som bor i meg. Det jeg har, det jeg gir jeg deg. Men problemet er at hvis vi ikke tror at vi har det, så kan vi heller ikke gi det videre. For jeg kan bare gi noe jeg tror at jeg har. Hvis vi tror at vi har fått hele Kristus, hvis vi tror at Kristus har flytta inn i oss, det som var selve hemmeligheten for hedningene, som Paulus sa i Kolossebrevet. Hemmeligheten for hedningefolkene, for folkeslagene. Det er Kristus i dere. Når vi vet at Kristus er i oss, så sier Bibelen at han er i går, og i dag den samme ja til evig tid. Når vi tror det, så kan vi gi det vi har. Det jeg har, det jeg gir jeg deg, sa Peter og Johannes da de gikk opp til Fagerporten. Og der ligger det en tigger. Og tigger og ber om å få en almisse, som det står. Og så ser Peter på han, og så sier han, 'Sølv eller gull, det har jeg ikke'. Men det jeg har, det jeg gir jeg deg. Og du må huske på at dette var bare uker etter at at han han forbanna på at han ikke kjente Jesus. Peter har også blitt kjent for at han forråder Jesus. Judas forrådte Jesus, og han fikk så mye fordømmelse og klarte aldri å omvende seg fra seg selv tilbake til Jesus igjen. Og gikk og hang seg, står det. Mens Peter han hadde gjort noe som var like alvorlig. Han banna på at han ikke kjente Jesus. Når han ble konfrontert med denne tanken, er du også en av Jesu disipler. Så sier han «Nei, det er jeg ikke». Og de ga seg ikke. Og tredje gangen så står det at han tok seg til å, å banne og sverge på at han ikke kjente denne mannen. Så går det noen uker, og så sier denne mannen til den lamme mannen som ligger utenfor porten.: Sølv og gull, det har jeg ikke, men det jeg har, det gir jeg dere. Hva hadde skjedd i mellomtida? Jo, Jesus hadde stått opp. Han sendte en hilsen. Via Maria sa han sier, gå og si til disiplene og til Peter at jeg kommer snart og treffer dere. Så han sendte ut et rykte. Og Peter fikk en spesialhilsen fra Jesus. For han veit hva fordømmelse gjør med mennesker. Han veit at fordømmelse det tar livet av mennesker. Judas gikk og hang seg. Mange mennesker bukker under pga. fordømmelse. Og mye av denne fordømmelsen har dessverre enkelte fått i årene. Kirke og bedehus. Gjennom misforstått forkynnelse. Gjennom en forkynnelse der hvor man mikser mellom lov og evangelium. Det høres fint ut. Lov og evangelium. Og det er det hvis man holder det på rett sted, til rett tid og på rett plass. Det å forstå Bibelen og forstå at nå er det kommet en ny pakt. Nå har det kommet en ny og bedre pakt, sier hebreerbrevet. Hvorfor er det nettopp Hebrebrevet som sier det? Jo, for at de dro med seg ofringene. De dro med seg omskjærelsen, de dro med seg disse gamle tingene. Så det var kjempeviktig at de, når de omvendte seg fra Moses til Jesus, så kunne de ikke vingle. De kunne ikke pendle mellom Jesus og Moses. Hvis de gjorde det, så kalte Paulus det i, i Rombrevet 7, så kaller han det for hor. Det kaller Jesus jesus eller Paulus for hor. Når vi, når vi både holder oss til Paulus og til Moses samtidig, da, da holder vi oss til to pakter samtidig. Det blir som vann i oljen. Det blir som saltvann i ferskvann. Det blir krasj. Det blir forbannelse ut av det, sier Paulus. Hvem har forhekset dere? Hvem er det som har leda dere bort fra den enkle Uskyldige troskapen til Kristus? Hvem har forheksa dere? En forhekselse prater Paulus om. Blander vi loven inn i nåden, så kommer det noen ganger en type forhekselse. Vi ser ting som det egentlig ikke er. Vi ser ikke sannheten sånn som den er. Vi tror at ting er annerledes. Mens når vi får rensa ut loven ifra nåden Gamlepakt fra den nypakte. Det nye vin fra den gamle vin, osv. Historien er lang. Når vi tar bort bøtta fra lyset Jesus sa du tenner ikke et lys, og så setter du en bøtte over. Nei, først så må du ta bort bøtta. Bøtta er et bilde på det lokket. Det loven gjør med oss. Den legger et slør over vårt hjerte, sier 2.Korinter brev 3. Så lenge vi leser opp Moses i våre menigheter, så må vi være klar over at det er forbilder på den kommende pakt. Det er forbilder på Kristus. Når vi leser om ypperste prester, ofringer av dyr osv., så, så må vi forstå at dette er bare forbilder på det som egentlig er den virkelige himmeldommen. Helligdommen er der oppe. Når Jesus med sitt blod en gang for alle gikk inn i himmelen. Gikk inn som ypperste prest, inn i det aller helligste, til Gud Fader, og dryppa blodet, sitt eget blod, på nådestolen der inne, så sier Gud, 'Jeg er fornøyd'. Da går Gud ut av helligdommen og kan omfavne hele verden. Derfor så sier Johannes 3, 16, For så høyt har Gud elsket verden. Ikke så lavt, eller hvis dere gjør som jeg sier. Nei, for så høyt! har har Gud Gud elsket verden. At at hver hver den, den ikke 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 bare de de som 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 pekt ut på på forhånd, nei, alle de som tok imot ham, for så høyt har Gud verden, at verden som tror på ham. Ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Dette er de gode nyhetene. Gud er fornøyd med det Jesus gjorde. Når vi blir fornøyd med det Jesus gjorde, så kan vi glemme oss sjøl. Da kan vi vite med sikkerhet at 'det jeg har, det kan jeg gi videre'. Når jeg la henda på han frisøren og ba for han, og han ble helbreda, så var det ikke rare karen som satt i den stolen. Jeg følte meg ikke verdig. Jeg følte meg ikke klar. Jeg følte at det her er for tidlig. Kom igjen om en time, så skal jeg be litt. Så skal jeg søke Herren. Men jeg hadde ikke tid. Der og da ville Gud vise sin herlighet på denne mannen. Der og da ville Gud markere Jeg lever. Jeg er i går og dag den samme, ja, til evig tid. Uavhengig av mine følelser. Uavhengig av hvor jeg var enn i min gudsdyrkelse akkurat der og da. Jeg følte at jeg var utenfor. Men det er hvor min sjel, min ånd, det å vite at vår ånd alltid er satt. Med Kristus i de himmelske steder. Det å vite med 100 sikkerhet at vi står foran Gud uten følelse av skam eller skyld. Hva, hvor ligger følelsene våre? Jo, i sjelen vår, i sinnet vårt, i vår kropp. Så sjelen og kroppen vår, følelsessenteret, sitter vel i sjel og tanke. Og kroppen kan føle og kjenne. Men vår ånd, den har helt andre føleorganer ute. Den også føler og kjenner. Der kjenner vi rettferdighet, fred og glede. For står Guds rike består ikke i mat og drikke. Det er det kroppen og, og sjelen som kanskje nyter. Men vår ånd der består ikke i mat og drikke. Guds rike består ikke i mat og drikke, men i rettferdighet, fred og glede. Tre viktige elementer. Rettferdighet, fred og glede. Og rettferdighet fører til fred. Rettferdighet fører til fred. Romerne 5.1 sier at når vi nå da er blitt gjort rettferdige, da har vi fred med Gud. Så det å forstå vår rettferdighet, dette evangeliet med kraft, evangeliet som vi ikke skammer oss over, det er det som levendegjør vår rettferdighet. Rettferdigheten kommer ikke av hva vi gjør, og hva vi ikke gjør. Vi får fortalt hva vi skal og hva vi ikke skal. Hva som er rett, og hva som er galt. Nei, rettferdigheten kommer ved å høre Nådens evangelium. Det er å høre det evangelium som Paulus fikk åpenbart fra himmelen. Jeg starta bibeltime 1 med å snakke litt om at Paulus hadde fått åpenbart dette rett fra himmelen. Det var ikke noe menneske som hadde gitt dette til Paulus. Vi nevnte Apostlens gjerning i 2024. For han snakker om den tjenesten som han mottok fra Herren Jesus. Å vitne om Guds nådes evangelium. Guds nådes evangelium. Nåde betyr gratis. Det betyr at du ikke kan betale for det. Evangeliet betyr gode nyheter. Så det er altså gode nyheter om noe du ikke kan betale for. Og da må vi finne ut hva er disse gode nyhetene? Jo, det er at det bare ved troen på Jesus Kristus. Bare ved troen på at han døde, tok bort våre synder, tok bort våre sykdommer Troen på det. Da begynner vi å snakke om evangeliet. Og nåde betyr det herre får du gratis. Du kan ikke fortjene det. Vi snakker om at noen har en nådegave. Der har han de plussa på i alle ender. En nådegave nåde betyr gratis. En gave vet vi er gratis. Så her er det gratis, gratis. Det som er fra Gud. Det å kunne virke i en nådegave. Samme sak. Du, du bare vet hva du har. Nå har Kristus tatt bolig i oss. Hele fylden bor nå i ham, står det. Og vi er fylt av han. Kristus i oss. Håpet om herlighet. Se for deg din ånd nå, inni her. Og så har du en sjel utapå der, og så til slutt så har du vår kropp. En gang så sa Jesus at Guds rike er å ligne med en kvinne som tok én del en del med surdeig. Så tok hun den og la inn i tre deler mel. Til slutt så var hele deigen gjennomsyra. Som er bildet på Guds rike. Surdeigen. Den er et kraftig. Den nye vin. Den ekspanderer. Den er det kraft Det er evangeliet. Det er et kraftig evangelie. Det er et evangelie som faktisk vi ikke skammer oss over, Som har makt til å frelse oss. Det er det evangeliet som åpenbarer Guds rettferdighet. Det er den surdeigen det snakkes om her. Når den blir lagt inn i vår ånd, så smitter den over. Til slutt over på min sjel, og til slutt på hele min kropp. Noen ganger så kan vi føle Gud i våre følelser, og også i vår kropp. Det slår, sprekker, i karet, som vi sier. Og, og det karet sitter jo Egentlig utapå ånden. Vår ånd, den er 100 rettferdig døgnet rundt, 24 timer i døgnet. Vi er satt i himmelske steder ved Faderens høyre hånd. Og vi er like rettferdige som Jesus. Der må vi vite at vi alltid er godtatt av Gud. Uansett hvor mye ugagn sjelen og kjødet må finne på. Uansett hvor mye ugagn sjelen eller kroppen finner på. Av tanker, av lyster, av begjæringer av av fall, av utfordringer. Det å vite at din ånd er frelst, din ånd er født på ny Din ånd er satt på de himmelske steder, og din ånd sitter allerede i himmelen. Der bor Guds rike. Og der ligger potensialet til å leve det her ut gjennom din sjel og gjennom din kropp. Gjennom de vi legger henda på. Det å vite at jeg har noen ting når jeg legger henda på et menneske, det, da blir det ikke sånn som noen sa. Vi legger ikke tomme hender på tomme hoder. Nei, jeg har mye mer tro på det enn som så. Jeg har tro på at Kristus bor i meg. Så jeg har ingen tomme hender. Når jeg legger hånda mi på en syk, så tror jeg at det er et kontaktpunkt mellom himmel og jord. Den hånda mi er her på jorda, men inni meg så har jeg himmelen. Min ånd er satt med Kristus i de himmelske steder. Da blir et kontaktpunkt. Det blir som du setter startkablene på et flatt batteri og du du setter inn den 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 står på på hele tiden. Du vet at den sitter i, da er det bare å sette den på batteri, og så vet vet du at når du inn i bilen, så vet du at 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 det er fyr på på peisen, da vet du at motoren starter, fordi du stoler på at den, den virker i samsvar med ledningene, som går videre til høyspentledningene, som videre, og så forstår du bildet. Vi vi tror at vi har fått innlagt Vann. Vi tror at vi har fått innlagt kraft. Evangeliet blir Guds rettferdighet, åpenbart, av tro og til tro. Jeg gir deg det jeg har fått. Jeg kan ikke gi mennesker noe jeg ikke har fått. Så hva får oss til å tro på at vi har fått det vi har fått? Det rene evangeliet. Det evangeliet uten gjerninger, Det evangeliet som Paulus fikk åpenbart fra himmelen. Et sted så sier Paulus Jeg vet om en mann som var rykka inn i himmelen. Og han hørte usigelige ord. Ord som ikke kan uttales av noen sjel. Så han prater om at nå kommer jeg til syner og åpenbaringer. Men nei, jeg drøyer det. Så han sier at jeg, jeg kan ikke snakke om det. Men jeg tror allikevel at når vi leser Rombrevet, Kolossebrevet, Efesebrevet, alle disse brevene Paulus skriver, så drypper han ut av den åpenbaringen han fikk ved at det var, han var rykka inn i selve himmelen. Og der satt han og snakka med Jesus. Hvis de tror på himmelen, hvis de tror på det evige livet, så har ikke jeg noe problem med å tro det Paulus sier, som har blitt betrodd, og så skal skrive 3 4 av alle de nytestamentlige brevene. Så Paulus, han har fått altfor liten fokus, påstår jeg. Paulus, som da har fått oppdraget å levere oss nådenes evangelium, det evangelium som er uten egne gjerninger Han fortsetter også å si at det, i Galaterbrevet 1, 11 og 12.: Men jeg gjør kjent for dere brødre at det evangelium som blir forkynt av meg altså Han snakker om at det fins mange evangelium, men det som blir forkynt av meg ikke, er fra noen det er ikke fra Peter, Jakob, Johannes. Det er ikke fra de som, som har skrevet evangeliene, historiene om Jesus. Dette har jeg fått fra Jesus sjøl. Dette er ikke en tredjehåndskunnskap. Dette har Gud, Fader og Jesus Kristus i det Høye åpenbart for meg. Det er det han sier. For jeg har ikke mottatt det fra noe menneske. Heller ikke har jeg lært av noe menneske. Men jeg har fått det ved Jesus Kristi åpenbarelse. Og Da snakker han om disse hemmelighetene. Han prater om også om at han har fått oppdraget å fullføre Guds ord. Hva betyr noe sånt at Paulus sier i Kolossebrevet 1, 25, sier han For den ble jeg en tjener etter den Guds forvaltning som ble gitt meg for dere. Å oppfylle eller å fullføre Guds ord. Mange tenker at Johannes åpenbaring det er fullførelsen av Guds ord. Men det er ikke det ordet sier, for ordet, ordet forklarer eller skrift forklarer Skriften. Paulus sier at 'jeg har fått det siste ordet'. Gud har åpenbart det for meg at det er jeg som har fått nåden. Det er jeg som har fått oppdraget å fullføre Guds ord. Det betyr at Paulus har det siste ordet. Det er ikke Johannes åpenbaring som var det siste ordet. Johannes åpenbaring det er en apokalyptisk bok. Det er en bok som mange har prøvd å knekke og forstå i tusenvis av år. Men jeg er ikke helt fornøyd enda med tydningen og åpenbarelsen av Johans åpenbaring. Men det jeg kan se, det er at når Paulus underviser om hva han fikk åpenbart fra himmelen, så er det helt tydelig at han gir en sikkerhet om frelse. Han gir en trygghet om rettferdighet. Han gir en trygghet som loven bare kunne se fram mot. Loven kunne aldri gi oss denne rettferdigheten, mens troen på Jesus Kristus alene, det gir oss adgang til Faderen 24 timer i døgnet, uten å behøve å grue deg. Du kan komme til Gud i samme sekund som nederlaget var et faktum. Hebrev brev 4, 16 snakker om at nå kan vi med frimodighet komme fram for nådens trone. Med frimodighet foran nådens trone. Da må vi også forstå at i samme kapittel i Hebrevbrevet 4 snakker om Jesus som vår ypperste prest. Han taler vår sak i himmelen. og Da forklarer forfatteren av Hebrevbrevet at, at Jesus nå er vår ypperste prest i himmelen. Da må vi ha litt kjennskap til den gamle pakt, og det hadde hebrererne. Så når han snakker om ypperste prest, så visste hebrerne hva en ypperste prest gjorde. En ypperste prest han talte folkets sal, sak foran Gud. Så når folk hadde synda, så kom de med et offerdyr, drepte det, prestene drepte det, tok blodet, gikk inn i helligdommen, ofra det, og helt inn i det aller helligste via ypperste presten og drypte blodet i det aller helligste. Så de, det var de som ordna opp for de som sto utenfor. Så de som sto utenfor, hadde egentlig ikke noe med selve denne handlingen å gjøre. I den nye pakt så har Jesus ordna med blodet, han har ordna med lammet. Han var selve lammet. Så det slipper jeg også ordne med. Jeg slipper å betale for min frelse, som de gjorde i den gamle pakt. De måtte betale et dyr. De måtte kjøpe et dyr, og så måtte de kvitte seg med det. Vi trenger ikke lenger å betale for vår frelse. Vi kan bare tro det, akseptere at Jesus er det lammet. Og så dør det lammet. Og Jesus er også ypperstepresten, som tar blodet og går inn i det aller helligste og dokumenterer at et, lamm, et feilfritt lam har dødd for denne personens synder. Så han taler 'min sak innfor Gud'. Når jeg vet det, og forstår hva dette kapittelet handler om, så fortsetter Hebrebrevet Hebrevet 4.16 å si 'derfor kan vi med frimodighet'. Han sier 'derfor'. Derfor. Derfor. Hvorfor da? Jo, fordi han har først forklart at hva yppersteprestens oppgave er. Han ordner opp for de som står på utsiden. Og nå har Jesus ordna opp for oss. Når vi gjør en tabbe, når vi synder, det er da vi trenger å komme til Gud. Det er da vi løper til Gud. Men å løpe til Gud med frimodighet, klarer vi å gjøre det når vi faller? Eller har vi dårlig samvittighet og en vond? og en dårlig Altså, å, å ha fordømmelse. Hvis vi har det, så er det varsellamper til meg og deg på at 'nå lever vi ikke i den nye pakt', nå har vi miksa inn den gamle pakt, og da blir vi synsbevisste. Da kommer fordømmelsen. Når vi er rettferdighetsbevisste, så har vi en erkjennelse at 'nå har jeg bomma meg', 'nå har jeg dumma meg ut', 'nå har jeg bomma på målet'. Jeg har synda. Så du har en erkjennelse av at det har gått feil. Men ikke fordømmelse som trykker deg ned. Du har en erkjennelse som gjør at du, ditt hjerte det løper til Gud i samme sekund. Under fordømmelsen, under den gamle pakt, under blandingen, så måtte vi motivere oss, og så måtte vi piske oss sjøl, og så måtte vi komme til Gud for å be om nåde. Men i den nye pakt så vet vi at vi allerede har fått nåde.